Hei, jeg heter Henrik, jeg 14 år og spiller midtstopper på Aske G14 og G15. Jeg har alltid vært glad i fotball, men jeg har også vært innom slalom og langrenn. Mitt langsiktige mål er å spille proffotball i utlandet. Og mitt kortsiktige mål er flere kretsuttak og talentleir. For å oppnå målene mine må jeg trene variert, sove godt og restituere nok, og spise sunn og varierende mat. Mitt forbilde. Mitt forbilde er Puyol, for han viser at han alltid har lyst til å vinne ballen. Han viser også veldig bra lederskap og fair play. En gang i fremtiden har jeg lyst til å vinne VM med Norge. Hva som motiverer meg? Jeg blir motivert når jeg ser proffe midtstoppere som for eksempel Koulibaly, Piqué og Rudiger. Noe annet som også motiverer meg, er når jeg får vite at jeg kommer med på ting, som for eksempel landslagsskolen. Her er et lite trickshot.